Tom Henning Øvrebø, tak fordi, at vi måtte komme forbi. Hvor er det hyggeligt. Tak fordi, at du inviterede os indenfor i din psykologpraksis. Tak for det. Hyggeligt at have dig på besøg. Det er godt. Inden vi sådan hopper til det, det mest kommer til at handle om, altså fodboldkampen for ja, 9 år siden mellem Chelsea og Barcelona, så vil jeg egentlig gerne starte med at spørge dig, hvorfor valgte du at blive fodbolddommer i sin tid? Nej, det er jo noe med den utfordringen da. Det å få lov til å ta avgjørelser, det å få lov å være en del av fotballen. Jeg spilte jo også fotball da, og syntes det var veldig gøy også. Og så syntes jeg det var fint med litt ekstra lommepenger. Jeg var 14 år, og du fikk jo litt lommepenger. Jeg tror den gangen så var det vel 30 kroner for kampen, og bussbillett dekket. Men allikevel da, en fin liten godtgjørelse, og og samtidig også at det var utfordrende at jeg må kunne være med på å bidra til en fin fotballkamp. Da. Ja, du er jo så dommer i mange år, inden du så skal dømme den her famøse kamp i 2009. Ja, da hadde jeg jo dømt da fra 1994, vært internasjonal fra 1994, ja. Frem til 2010. Så det var jo da en 16-17 sesonger på den internasjonale arena. Og hadde da sakte men sikkert fått finere og finere kamper, kommet i en høyere gruppe og var på en måte topprangert i Europa da i 2009, når jeg ble oppnevnt til Chelsea-Barcelona da i London. Hvor lang tid har man til å forberede seg til kampen? Gør man det på noen måte? Jeg hadde jo forberedt meg da i 30 år. Ikke sant? For jeg hadde jo dømt fotball da siden jeg var 14. Så forberedelsen er jo lange for så vidt, for du har jo da tatt det steg for steg. Men det er klart da, når du får den spesielle kampen, så har man da en uke eller to eller tre på seg. Denne gangen så var det vel da cirka en uke, tror jeg, før jeg fikk vite kampen til den faktisk skulle gjennomføre. Så sånn en cirka uke til de siste forberedelser da. Men da er man jo godt forberedt før denne tid, i form av at man da har trent godt, dømt andre kamper, jobbet mentalt, forberedt seg, snakket med team og så videre. Så man har jo også gjort mye forberedelser i forkant. Men den siste uka, så kan du si det, så spisser man det da inn mot selve kampen. Kan du huske, da du står nede i spillertunnelen, innen kampen går i gang? Ja, altså, om jeg husker det sånn spesifikt, men det er klart at man husker jo alle disse fine kampene. Jeg var med å dømme en 10 års tid i Champions League, og det er klart det å stå da i den korridoren, før du går ut på banen, hører Champions League-fanfaren og så videre. Det er klart at det er liksom noe du kan få den der, ah, yes, nå gutter, nå skal vi virkelig kose oss og nyte matchen og sørge for at matchen foregår etter regler og retningslinjer. Så det er alltid en god følelse, og det hadde jeg også da, en god følelse, ikke sant, sånn i minuttene før, hvor du er passe spent og gleder deg veldig. Hva så når du træder ut på banen? Kan du også huske det? Ja, ikke sånn i detalj, men som sagt, man husker jo det. Det er sånn i alle disse kampene når man er ute, så er det jo på samme måte som spillerne, så ønsker jo også dommerne å få være med på det øverste siktet. Og det å da få en kamp i Champions League, i semifinale, i andre kamp, klart det er en fin utfordring. Så det er jo med stor motivasjon og stor, kan du si, stort fokus at man da går ut på banen og liksom kjenner den der kriblingen i maven. Og ja, du kan selvfølgelig ikke huske alle detaljer fra kampen, altså det er jo 9 år tilbage, men kan du liksom huske, hvordan den udvikler sig, altså både sådan omgivelserne omkring dig, altså fansene og spillerne på banen, hvordan det udvikler sig i løbet af kampen? Ja, det er jo sånn som vi opplever i hvert fall, så er det jo en sånn kamp som en semifinale i Champions League skal være. Det er tette dueller, det er mange situasjoner, det er høyt tempo, det er fantastisk gode fotballspillere, og ikke minst det er en flott stemning på Stamford Bridge. Sånn at i innledningen av kampen her, så er det jo en veldig god stemning og en fin kamp å være med på. Og så kommer jo da noen kontroversielle episoder underveis her, ikke sant? Hvor Chelsea gjerne ville hatt både 2, 3, 4 og 5 straffespark, som jo da skaper en del diskusjon rundt dommeravgjørelser og vår innsats da. Men det var jo en kamp med stor trøkk, det var en kamp med mange krevende situasjoner,
det var en kamp hvor også spillerne prøvde å appellere til dommerteamet og gjerne ville ha straffe gjentatte ganger, kanskje uten at det egentlig var det også noen ganger. Så det var jo en kamp hvor du virkelig måtte være på høgget for å prøve å få med deg de viktige tingene. Og det er jo det vi liker. Det er jo det som er moro når du får den kampen med disse utfordringene, så er det jo det som er gøy. Der går ikke så mange minutter før der er den første kontroversielle kendelse i kampen. Ja. Hvad betyder det for udviklingen af kampen? Altså at der ligesom er en situation, hvor spillerne er utilfredse, og at det så ligesom, altså at du så ikke dømmer den situation til fordel for dem. Ja, det tror jeg ikke nødvendigvis betyr noe så mye for dommerteamet, for det er vi jo vant til. Ikke sant? I løpet av en kamp så er det mange kontroversielle episoder eller situasjoner som du ofte da må, hvor det ene laget mener at her burde det vært en annen avgjørelse. Mm. Så det er ikke noe som preger oss på noe vis, sånn som jeg kan huske i hvert fall. Og som dommer så er det jo viktig at du har fokus framover, ikke på det som har vært. Ikke sant? Sånn at for oss i dommerteamet så er det jo hele tiden viktig å tenke framover. Kan man godt det? Altså lægge den situation, lad os sige det første straffespark, eller den situation, der kunne have været et straffespark, kan man godt lægge den situation bag sig, når man ligesom er i kampen? Ja, det er et interessant spørsmål da. Ikke sant? Om man klarer at lægge det bag sig eller ikke, men jeg tror nok det, at når man da har holdt på i dette game i mange år, så er det i hvert fall ikke disse situationer, som kan få mye fokus. Og det er vigtigt, at man da tenker neste situasjon, fokuserer fremover, og så kan det være at disse forskjellige situasjonene kan prege en på samme måte som det kan prege en spiller eller en trener. Men jeg tror at når du er på det nivået, så må du ikke dvele for mye med det som har vært. Da er det viktig at fokuset ditt er fremover, og så får man heller ta lærdom av det etter kampen. Men i selve kampen så er det jo viktig at man da tenker på neste situasjon. Men at det ikke alltid er like lett, det sier seg selv. Og i sådan en kamp, altså, var det muligt at gøre, altså lade være med at tænke på de situationer, der ligesom havde været, og så holde fokus på resten af kampen, når der havde været en kontroversiel episode? Ja, for du kan på en måte ikke, når det sker mange situationer i en kamp, så kan du ikke bruge for mye fokus på det, som har været. Altså, der er det vigtigt, at du har fokus fremover, og jo mer det sker, jo lettere er det å fokusere fremover. Ja, hvis det da hadde vært en kamp hvor det ikke skjer så mye, så er det kanskje lettere å på en måte se tilbake. Men i og med at det skjer ting hele tiden, så er det neste situasjon som blir det viktige. Og det er noe av kunsten også, som man da i ettertid kanskje kan diskutere om fikk man det godt nok til eller ikke. Da. Det er vanskelig å vite. Kan du liksom merke noe sånn spesielt ved altså Iniesta scoring til 1-1, hvad der ligesom sker med spillerne på banen for eksempel? Ja, det er jo noe med at da kan jo fort atmosfæren snu litt, og det gjorde den også her, for da hadde jo Chelsea ledet store deler av kampen 1-0. Chelsea var klare for finalen, for det var jo 0-0 i første kamp i Barcelona. Så nå var jo Chelsea plutselig ikke klare for finalen lenger, nå var det Barcelona. Og det er klart at det gjør jo noe med stemningen. I tillegg så var det jo veldig kort tid igjen, for denne scoringen kom jo på overtid, nesten helt mot slutten av kampen. Så det var jo sånt da et siste desperat forsøk fra Chelsea side i forhold til da å kunne få en ny scoring. Og det er klart at det gjør noe med stemningen på banen. Så det merker man jo også da som dommer, at nå er det viktig at vi holder hodet kaldt og prøver å få med oss viktige ting helt i sluttfasen. Lykkes det? Jeg sett i ettertid så kan vel det diskuteres om vi faktisk lykkes med det, men det får andre vurdere. Men det er klart at det ble en kamp med sjelden temperatur da helt på slutten. Nå, men jeg tenker at det, altså om du selv følte når du liksom ser tilbake på det, at du godt kunne, hva skal man si, altså holde hodet koldt i den situasjonen? Ja, akkurat det med å holde hodet kaldt, det synes jeg for så vidt at vi lykkes ganske greit med, selv om vi nok innimellom kjente på litt på stress også underveis i matchen, men det tenker jeg er naturlig i en sånn type kamp. Og så får vi heller da se om det kanskje kunne vært ting som kunne vært gjort annerledes, altså vurdert annerledes, om man kunne tatt andre beslutninger. Og det er jeg helt sikker på at Chelsea-supportere har en veldig klar mening om, og så er jeg veldig trygg på at Barcelona har en helt annen, og deres supporter har en helt annen mening om det, så det er ting som sikkert kunne da vært diskutert, og det overlater jeg til dere å finne fasiten på, det kan ikke jeg kommentere på. Hvorfor det?
Nej, för jag tänker att det kan få lov, det kan ju vara en diskussion som kan få lov att fortsätta och leva där ute utan att jag har min mening om det. Och så kan då supportrar och tränare och spelare få lov att ha sin mening och så så trenger vi ikke å nødvendigvis finne fram til fasit, men jeg jo rimelig trygg på at alle som følger med på fotball, og alle som ser på fotball og kan reglene, skjønner jo at i den kampen så var det ikke alt som var løst riktig fra dommerens side, altså fra min side. Det tror jeg åpenbart. Og så får det jo da være opp til den enkelte da, å vurdere hvor mange feil det var. Var det ett straffespark? Var det 10 straffespark? Var en utvisning for lite, var en utvisning for mye, det får da andre ta stilling til. Jeg har min mening om det, og den kan jeg få lov å ha, og så kan andre få lov å ha sin mening rundt det. Den vil du ikke dele med oss? Nei, jeg tenker at det kan være litt sånn artig da, at jeg kan fortsette å leve der ute på et vis. Men jeg er jo helt ærlig på at sett fra et dommerståsted, så var ikke den der kampen løst optimalt. Altså, det var feil som ble begått i den kampen der. Og det er klart at det er dessverre sånne ting som skjer i en kamp, at man som dommer tar feil vurderinger i løpet av relativt kort tid, så skal man både se, oppfatte, vurdere, beslutte og handle, ikke sant, for å ta den riktige avgjørelsen. Og i den kampen så vil jeg si at det var ikke alle beslutninger som var riktige, og så får da andre ta stilling til hvor mange det var. Men det er klart at fra et dommerståsted så var ikke jeg fornøyd med den semifinalen. Det er ikke til å komme bort ifra. Jeg tenkte at jeg hadde ikke noen god følelse når jeg gikk av Stamford Bridge. Når det blir denne type reaksjoner, når det blir så mye, kan du si, diskusjon i ettertid, så skjønner man jo som dommer at, vel Tom Henning, her var ikke, dette var ikke innertier. I dag fikk du ikke ut ditt beste dessverre. Den sidste episode i kampen, det er jo et hjørnespark, som Chelsea har, hvor Michael Ballack, han flugter bolden ind på underarmen af Samuel Eto'o, tror jeg det er. Og efterfølgende, så jagter han dig jo over en halv banelængde eller sådan noget. Kan du godt huske den situation stadig? Ja, den er vanskelig å glemme, og det er også en situasjon jeg stadigvæk blir påminnet, og som også bruker bilder ifra når jeg holder foredrag og så videre. Og det er klart at det er jo ikke noe, det er ikke noe fine bilder, og det er ikke sånn det skal være. Samtidig så må jeg jo si at jeg skjønner jo Ballacks frustrasjon. Her er en situasjon på overtid. Straffespark, ikke straffespark. Hadde de fått straffespark, så hadde de kanskje skåret. Hadde de skåret, så hadde de gått videre. Siste mulighet i kampen, så jeg skjønner jo at Ballack er frustrert der, og så kan vi da alltid diskutere, men ble det litt i overkant. Jeg husker i hvert fall at det ble en kontra, derfor måtte jeg bare løpe den andre veien, og så følte jo han da etter meg, og det er jo ikke noen fine bilder, det er jo ikke sånn det skal være på en fotballbane. Samtidig så har jeg en viss forståelse for at spilleren i en sånn type kamp reagerer på den måten, og så får heller da andre ta stilling til om dette var over, kan du si, terskeren for hva som er akseptabelt eller ikke, men dette er ikke noe sånt som vi vil ha for mye av i hvert fall i fotballen. Og så når kampen er fløjtet av, så stopper alt det hektiske jo ikke. Altså, DJ Drogba, han er jo også meget utilfreds efter slutfløjtet. Ja, ja. Hvordan husker du de minutter efter kampen er fløjtet av? Ja, det jeg husker akkurat fra det, det var at jeg sa til meg selv og til dommerteamet, da, assistentdommerne, at ålreit om Henning, nå må vi i hvert fall prøve å forlate Stamford Bridge med en viss verdighet og en viss ro. For da visste du at nå blir det trøbbel. Ikke sant? Det merker du på spillernes reaksjoner, på stemningen, på stadion og alt mulig og sånn. Så merker du at dette her, kan du si, blir trøbbel. Så det viktigste for meg og for oss, altså dommerteamet, var da å prøve å forlate Stamford Bridge med hodet sånn noenlunde hevet og med en viss ro. Og det klarte vi i hvert fall til en viss grad. Og så husker jeg jo det at det var også veldig mye trøkk rundt det. Ikke sant? Det kom spillere og så videre som var mot oss. Men jeg synes at sikkerheten vår ble godt ivaretatt av Chelsea og deres mannskap. Og jeg synes også at Gis Hiddink, som vel da var trener for Chelsea, opptrådde der på en veldig profesjonell måte og prøvde å rydde unna sine spillere. Så jeg opplevde meg ikke noe sånn at det var noe sånn fare på fære, men mer det at det var ubehagelig, fordi at du skjønte at her blir det, dette var ikke godt løst, ikke sant? Dette var ikke noe innertier, og dette kunne vært løst på en bedre måte sånn fra dommerteamets side. Da. Så hadde jo ikke den godfølelsen,
Men vi valgte i hvert fall å gå ut i, fra Stamford Bridge med en viss anstendighet i behold. Du sagde det der med, at det var vigtigt, at I forlod Stamford Bridge med en viss værdighed. Ja. Hvad mener du med det? Nej, det mener jeg, at når det er så stort tryk, så kommer jo mange mot oss som gjerne vil fortælle sin mening. Og som vil fortælle, hvor dårlig vi var, eller hvor håpløst det var, eller hvor skandaløst dette er, eller disgrace, ikke sant? Den type begreper. Og det er i hvert fall viktig at vi i dommerteamet bevarer roen. Ikke sant? At vi ikke tar igjen med samme mynt. Da. At vi går derfra og tenker at right, dette var ikke bra løst, men vi skal i hvert fall forlate Stamford Bridge med en viss ro og en viss verdighet som gjør at vi ikke skal på en måte synke til det samme nivået på et vis, da, for å bruke det ordet. Så det var vi litt sånn opptatt på der og da. Men jeg synes som sagt at både mannskap, altså sikkerhetsfolka til Chelsea og også Gis Hiddink var helt eksemplarisk i den situasjonen. Og så var det kanskje en spiller eller to da, som overreagerte litt, hvor det ble litt vel kraftfulle uttrykk. Da. Men i kampens sete så ble det noe sånn. Og som dommer så lever jeg jo godt med det, men jeg synes kanskje at det ble litt vel mye da. Og hvad så, når I skal forlade Stamford Bridge? Hvordan foregår det? Nej, da må vi rett og slett sitte en god stund i dommergarderoben. Da er det veldig mye trøkk ut og mye skriking og høyen i korridorene. Og du hører at folk er misfornøyde, og det blir sagt en del ting. Så da er det bare for oss å finne roen i dommergarderoben. Og så vente der noen timer til folk har dratt fra stadion, og så blir det jo en litt senere avreise da fra stadion enn det som er vanlig, nettopp av sikkerhetshensyn da. Så da sitter du inne i dommergarderoben, og det er klart at hvis du tenker på alle de kampene han har hatt, så veldig ofte så er han jo fornøyd og liksom, yes, fader, i dag funker det, gutta. Men akkurat når vi satt da inne i garderoben på Stamford Bridge, så var det ikke noe sånn, det var ikke noe jubel og glede å spore da. Da skjønte vi at, fader, dette var ikke godt løst. Og sånn er det jo. Spillere har dårlige kamper, trenere har dårlige kamper, og dessverre også har dommere dårlige kamper, og det er en del av fotballen, og så skulle de jo selvfølgelig ønske at det var annerledes, men dessverre i denne kampen så var det ikke noe innertier, som sagt. Kan du beskrive litt nærmere stemningen i dommer, omklædning, eller hvor I nu sad henne? Ja, det blir jo litt sånn trykket stemningen, da. Du kan tenke deg selv, ikke sant? Hvis du har jobbet knallhardt, mot et mål, jobbet knallhardt for å løse en kamp etter beste evne, og du da etterpå opplever at her i dag presterte du ikke på det nivå du vanligvis presterer på, så blir jo gjerne stemningen litt sånn nedtrykt, du blir litt misfornøyd, du tenker at dette var ikke fair overfor laget, du opplever at du ikke har gjort den jobben du var satt til å gjøre da. Og det er klart at det merker du, det preger også da stemningen. Samtidig så er det jo viktig da å ikke grave seg helt ned, og på å si, prøve å gjøre det beste ut av det. Men det er klart at etter en sånn kamp så er jo det vanskelig sånn umiddelbart. Visste I godt på det tidspunkt, altså da I sidder i dommeromklædning, at I havde lavet fejl i løbet af kampen? Nej, du visste ikke det riktig enda, for man hadde ikke sett noen TV-bilder, og hadde heller ikke fått snakke med noen som hadde sett noen TV-bilder. Men utifra da de reaksjonene som var i løpet av kampen, utifra hvordan kampen utviklet seg, så var man jo ikke fremmed for at her kunne det vært noen avgjørelser som kanskje ikke var riktige. Og det er da en følelse en har underveis i matchen, ikke sant? Som på en måte kan prege en litt da. Så man kan godt føle underveis at der er noen ting hvor man måske skulle ha dømt annerledes, eller? Ja, i hvert fall kan få en opplevelse av det, men det skal jo ikke prege en for mye, men det er særlig etterpå, hvor kanskje du da, når du begynner å snakke med assistentdommerne dine litt grundigere, hvor man da kanskje går mer inn i den diskusjonen. Da. Ja. Og hvordan, når I så forlader Stamford Bridge, sker det med ekstra sikkerhet, eller kan I godt forlade det som en hver anden fodboldkamp? Nei, da er det annerledes, fordi at i og med at det var disse episodene, og det var mye aggresjon og sinne og sånn der ute, så valgte da UEFA av sikkerhetshensyn å flytte oss til et annet hotell enn det vi egentlig bodde på, så vi ble da flyttet til et annet hotell, og så var vi der til dagen etter i stedet. Okay. Ja. Og så fløy du hjem til... Dagen etter så dro vi da fra London, og ofte, eller... Vi drar jo alltid dagen etter kamp, sånn at det var vanlig prosedyre.
Men da ble vi anmodet om å reise i sivil, og fikk også da politieskorte til Heathrow. Og vi hadde også politieskorte da når vi landet i Oslo, som da følte oss ned til Oslo bygrense. Så det er klart at det var mye, mye styr og mye, mye press rundt matchen, og som også gjorde da at sikkerheten ble litt ekstra ivaretatt akkurat i ettertid. Da. Hva tenkte du om det? Nei, jeg tenkte jo at det er greit at det passer på oss, og så tenkte jeg jo samtidig at det var litt i overkant. Men når det er sagt, så er jeg bedre, er jeg veldig happy for at de gjorde som de gjorde. For da viste det seg at det var jo da allerede en masse journalister også utenfor huset mitt hjemme der jeg bodde den gangen. Og det er klart at det er jo da sånn som kan skape litt ekstra utfordringer også for familien. En ting er hva jeg har gjort og hva jeg står i, men hvis det da også hadde gått utover familien, så hadde ikke det vært noe hyggelig. Så jeg er veldig glad for i ettertid at de tok de sikkerhetsforbeholdene, men det er klart at som dommer så oppleves det jo litt sånn i overkant, for man er ikke vant til den type reaksjoner i ettertid. Men samtidig så var det ordentlig, som sagt. Ja, hvordan, da du så kommer hjem, så står det journalister ude foran og venter. Ja. Går du lige ind i dit hus? Eller? Nej, det er jo sånn at UEFA, i hvert fall den gangen når jeg var aktiv dommer, så hadde jo de en regel på at som dommer kan man ikke snakke med media dagen etter, eller man kan ikke snakke med media i det hele tatt, om kampen man har dømt. Nå går det helt greit, nå dømmer jeg jo ikke lenger, men hadde jeg fremdeles vært en aktiv dommer, så kunne ikke jeg snakke med dere nå. Sånn at det jeg da ble rådet til var å ikke reise hjem. Så da valgte jeg å ikke reise hjem, og så dro jeg til et annet sted i stedet. Hvordan påvirket det så deg? Nei, det er klart, som pappa så er jo ikke det noe moro. Samtidig så er jo det en ting man er forberedt på, at som dommer så er du jo ikke en populær mann. Altså det er jo mange som hater deg, og som synes du er en stor dust. Så at det er jo noe man har lært å leve med, at enten det er Chelsea-supporter, eller det er Vålerenga-supporter, eller det er Barcelona-supporter, eller det er Bayern München-supporter, så er det mange som misliker deg intenst, og mange kanskje også hater deg. Sånn at dette her var jo ting som jeg på mange måter var vant til, men trøkket ble kanskje litt sånn ekstra stort denne gangen da. Det ble det. Ja, og hva gjorde det så? Altså, jeg tror ikke jeg kan huske noen mer omdiskuteret fotballkamp enn den der. Så jeg tenker at det må virkelig ha vært et stort. Ja, og så tenker jeg også sånn at det er jo ikke den kampen som skal definere meg som dommer. Jeg hadde da dømt, som sagt, 10 år i Champions League. Hadde dømt 25 år allerede da på ganske høyt nivå. Så det er klart at det er ikke den kampen som skal definere meg. Så for meg var det viktig å komme i gang med en ny fotballkamp. Så allerede uka etter hadde jeg da en ny kamp i tippeligaen her i Norge. Ja, altså du har jo blitt kåret til årets dommer i Norge 5 ganger. Ja, stemmer. Og alligevel så er det jo altså formentlig den her prestasjon mellom Chelsea og Barcelona som folk husker deg for. Ja da. Hva tenker du om at det er ditt eftermæle? Nei, det lever jeg godt med. Altså det tenker jeg, det er veldig naturlig, fordi at dette var jo tross alt, det var semifinale, Champions League. Jeg hadde hatt 3 semifinaler i UEFA-cupen tidligere. Jeg hadde hatt kvartfinale i Champions League, jeg har vært med i finalen som fjerdedommer, hatt mange fine kamper. Og det er klart at når det blir så mye, kan du si, oppmerksomhet, så mange kontroverser som det gjør i en sånn kamp som dette her, så er det naturlig at det blir mye oppmerksomhet, og folk følger jo ikke så mye med på dommerne, før de eventuelt dommer seg ut. Og i og med at det da ble så mange situasjoner her, så er det forståelig at det er den folk husker meg for. Men for egen del, så lar jeg ikke den ene kampen definere min dommerkarriere. Jeg tenker at den er med på å definere den, men det er så mye mer også da, i gang til løpet av alle de årene jeg har dømt, som skal få lov å definere, kan du si, min dommerkarriere. Men det er jo den kamp som folk nok husker. Ja, absolutt. Så den var en... Er det ikke irriterende? Jo. Nei, jeg synes ikke det er så irriterende. Det lever jeg godt med. Altså det. Og det lever du godt med? Ja, det lever jeg godt med. Nå kan jeg bruke det eksempel og den erfaringen når jeg holder foredrag som psykolog, for eksempel. I forhold til det at hvor kort vei det er mellom himmel og helvete. Ikke sant? Det er korte avstander noen ganger.
også dette her med å takle stort press fra internasjonalt media, om å mislykkes, som vi alle gjør innimellom i livet, enten det på fotballbanen, eller det på eksamen på skolen, eller jobb, eller hva det måtte være, så hender det jo at vi mislykkes med ting. Så at jeg tenker også at det på mange måter har vært en erfaring som har gjort meg mer reflektert, og også som jeg har med meg, som har vært nyttig på mange måter. Sluttet det for deg der, din dommerkarriere? Følte du det? Nei, ikke at det sluttet, men det er klart at jeg skjønte at det var en stor ripe i lakken, om ikke en ordentlig bulk. Så jeg satt jo der med i hvert fall etter kampen sånn at, med en liten følelse av at nå ryker VM. Ja, det var en sånn følelse jeg hadde. Men så bestemte jeg for det. Jeg synes jo fotballdømming var gøy, selv om dette her skjedde. Så jeg bestemte meg for å satse videre og dømme videre. Og da den høsten 2009 så fikk jeg nok ikke de tøffeste kampene i Champions League, men så gikk det ganske bra utover høsten, så jeg fikk da fine kamper i Champions League senere den høsten, og også da over i 2010. Mm. Igen, irriterer det deg ikke at langt de fleste fotballfans husker deg for den kamp, i stedet for at du er blevet årets dommer i Norge 5 gange, eller har dømt massevis av kampe i Tippeligaen eller Champions League. Men er det å forvente det at en Chelsea-supporter i København for eksempel skal følge med på hvem som blir årets dommer i Norge? Det tenker jeg. Jeg lever godt med det at folk husker meg for denne kampen. Jeg pleier alltid å si det sånn at det er bedre å bli trakassert enn å bli oversett. Jeg tenker at det er helt greit at folk husker meg for det. Som jeg sa, for egen del så er det ikke det som definerer meg. Jeg er så mye annet også. Jeg er pappa, jeg er kompis, jeg er kjæreste. Jeg er mer enn det å være en dommer i en semifinale. Så hva andre husker meg for, det er ikke så alt for viktig. Jeg skulle selvfølgelig ønske at jeg hadde hatt en innertid i den kampen og hadde dømt som en gud. Dessverre så ble det ikke sånn, men at hva folk husker meg som, det får være liksom opp til folk å definere meg som på en måte. Altså, det kan ikke jeg bruke masse tid på. Vil du ha vært kampen for uden? Nei. Nei, absolutt ikke. Tenkte jeg det, ja. Tenkte jeg så mange som hadde lyst til å være med på en semifinale i Champions League. Hvis du hadde fått tilbud om å spille en semifinale for Chelsea, ville du sagt ja eller nei? Jeg ville nok ha sagt ja. Ville du sagt ja, ja. Og selv om du da kanskje hadde spilt dårlig i den semifinalen, så hadde det sikkert vært en opplevelse å ha vært med på den. Mm. Så jeg ville aldri hatt vært kampen foruten, det ville jeg ikke. Men hadde jeg hatt mulighet en gang til, så er det sikkert ting jeg kanskje ville vurdert og gjort annerledes. Men der er det jo litt som den danske filosofen Søren Kierkegaard. Han sier vel det at livet leves forlengs og forstås baklengs. Så det er lett å sitte her nå og være etterpåklok og peke på den situasjonen eller den situasjonen. Men når du står i det med det trøkket og skal ta en kjapp avgjørelse, da, så kan det jo være at du tar en feil. Og det må du jo lære å leve med. Og så kan du gjerne si ettertid at nei, men det var dumt eller... Jeg skulle helst ha gjort det annerledes, men du får ikke den sjansen. Og det er det som er fascinerende med dømmingen også. Da. At du må ta denne beslutningen sånn umiddelbart, ikke sant, og stå for det. Jeg tenker stadig på at set udefra, så altså, virker det jo til at hele fodboldverdenen, på nær måske nogle Barcelona-fans, hvad ved jeg, altså, havde dig på det tidspunkt. I hvert fald Chelsea-fans over hele kloden nærmest. Ikke? Ja, godt, ja. Hvordan bearbeidet du liksom det hadde fra så mange mennesker? Det er klart det at når du da etter en sånn kamp så er det jo noen dager hvor du går og ergrer deg litt og tenker at søren, altså hvorfor gjorde jeg ikke sånn i stedet, eller hvorfor gjorde jeg ikke sånn i stedet, og så renner du jo på da med mailer og sms'er da fra Chelsea-fan og andre som både hater deg og ønsker deg både død og familien din død og ønsker å ta livet ditt, og så det kommer nå, ikke sant? Men samtidig, igjen da, det er jo en del av det å være fotballdommer, så er jo folk engasjerte, på godt og vondt, og noen ganger så renner det litt over, så det var ikke sånn at det preget meg så veldig. Jeg tenkte at det var noe som foregikk der ute. Jeg valgte å ikke lese så mye aviser, jeg valgte å ikke følge med så mye på sosiale medier, det var jo ikke så vanlig den gangen heller, så det var ikke så mye av det. Sånn at for meg så var ikke det noe stort problem. Og så må vi ikke glemme at jeg også fikk støtte. Ikke nødvendigvis for avgjørelsene, men at liksom folk sa, nei, men vi vet du er en god dommer, stå på videre. Så det var jo litt nyansert, selv om nok 90% av de meldingene jeg fikk var hatmeldinger og dommeren skal dø-meldinger. Så var det også litt støtte. Og det var jo da stort sett fra Chelsea-fans. Mm. Jamen, bare det å mottage, altså
dødstrusler, eller altså at modtage beskeder, hvor folk ønsker dig og din familie døde. Altså, hvordan kunne det ikke altså, påvirke dig? Jeg siger ikke, at det ikke påvirker mig, men det jeg levde greit med det. Og jeg tænker jo, at den type meldinger, det siger jo mere om afsenderen end om mig. Altså, jeg kan ikke lade mig definere, hvis du da som Chelsea-supporter sender mig en melding om, at jeg ønsker dig og familien din dø, så siger jo egentlig det mere om dig end om mig. Og jeg tænker, at det er vigtigt, at jeg da placerer ansvar der jeg hører hjemme. Og det er, at jeg dømte kanskje dårligt i den matchen, men det får da være grenser på, hvad jeg skal på en måte ta ind over mig. Så jeg tænker, at det da definerer afsenderen mere end mig da. Så jeg tog ikke det så veldig ind over mig. Altså. Hvor tit tænker du på kampen mellem Chelsea og Barcelona, som du dømte? Når jeg gjør det nå i ettertid? Ja, altså i dag. Nej, nå er det ikke så alt for ofte. Altså, det, for mig er dette her veldig historie. Det er tross alt 9 år siden snart. Jeg synes det er veldig fascinerende at den fremdeles har en viss interesse. Samtidig så bruker jeg en del av erfaringene fra den kampen. Jeg jobber jo som psykolog, og når jeg da er ute i arbeidslivet og holder foredrag og jobber med folk, så hender det at jeg bruker da eksempler fra denne kampen i forhold til å få fram ulike temaer. Men jeg tenker ikke mye på denne kampen nå lenger. Altså det, jeg blir minnet på det av supportere og andre fotballinteresserte. Det er jo som du sier, det er den folk husker meg for. Og når jeg da treffer på folk som husker meg fra dommekarrieren min, så minner de meg gjerne på den kampen. Men sånn i hverdagen min, så tenker jeg ikke så mye på dette her. Ja, altså da det ble annonseret at Chelsea og Barcelona igen skulle møtes nu her i februar. Ja. Der så jeg flere, der skrev, bare vi ikke får en dommer som Øvrebø. Ja, ja. Og det er jo forståeligt. Jeg skjønner jo at de ville ha en bedre dommer denne gangen. Jeg skjønner jo det. Det er ikke så rart det. Så vi får noe se da. Og jeg er veldig trygg på at den dommeren som nå kommer også er skolert godt og kommer til å gjøre en god innsats. Og så er jo det fascinerende at man vet jo aldri. Det kan jo fort være en episode eller to som kanskje da heller den ene eller andre veien. Og det er jo en del av dette med å være fotballdommer. Siste spørsmål. Vi har snakket om det tidligere, men og du sagde selvfølgelig, at du helst ikke vil give din mening til kende om kampen, men vil du sige, hvor mange straffespark du synes, der var i kampen? Ja, det synes jeg andre kan få lov at tælle op. Nogen vil kanskje mene, at det var 1, andre vil mene, at det var 5, nogen vil kanskje mene, at det var 10. Så det tænker jeg, det får være op til den enkelte fotballinteresserte og mene om. Og spør du da en Chelsea-supporter, så tror jeg vedkommende vil gi et annet svar enn for eksempel en Barcelona-supporter. Men at det var et straffespark i kampen, det tror jeg de fleste som kan litt om regler er enige om. Og så er jeg litt usikker på om det er så mange som Chelsea gjerne skulle ha. Men det får være opp til den enkelte å telle opp de straffesparkene. Det tror jeg. Og så er det jo en annen ting da, det er jo ikke sikkert at de hadde skåret. Det vet man jo ikke. Sånn at igjen da, det blir jo litt sånn som Kirkegaard sa, livet lever forlengs og forstås baklengs. Og jeg skulle gjerne gjort noe om noen av disse avgjørelsene, men der og da så var det jo ikke noe videodømming, så da måtte man bare stå for det, og så får man heller diskutere i ettertid. Så den diskusjonen får fortsette å leve der ute.